På mange av mine reiser med UNICEF har jeg møtt barn med en lengsel. En lengsel etter sin mor og hennes nærhet og det å få høre hennes stemme. For mange av disse barna er det en umulighet. For noen år siden så skrev jeg en vuggesang. En vuggesang fra barnet til sin mamma. Den synes jeg passer fint her i kveld. Show.